Dette er intervalløkten som varer i 30 minutter. Det er som sagt en økt som passer for alle. Jeg har selv brukt den i veldig, veldig mange år. Det som er veldig viktig å tenke på når dere går opp på tredemøll, det er å installere incline og få en riktig kilometer bedømmelse i form av. Det er å øke kilometerne med 0,2 per gang. Altså, vi skal løpe nå 10 løp, 10.45-15, pause på 3 minutter etter 10, og så går vi på igjen på 5 løp på slutten, og de siste 5 løpene, de skal gå like fort som den siste på det 10. løpet. Dette er en veldig effektiv kondisøkt på tredemølla. Undergjort på 25 minutter. Og det er ingen grunn til å komme med noen dårlige innskyldninger. Her er det bare til å kose seg. Og få veldig mye ut av denne økten på kort tid i form av resultater. Nå begynner jeg å glede meg til pausen. Men jeg kjenner det i rumpe- og hoftepartiet. Og leggene begynner å få litt juling. Men det er nå jeg aktivt kommer til å bruke veldig mye energi på armbruken og pusteteknikk. Fem sekunder igjen. Og der er i gang igjen. Ganske uvant å begynne på så fort tempo med en gang, men kroppen vender seg fort til det. Siste løpet nå. Akkurat gått 30 sekunder der. Et løp igjen. 45 sekunder. Der.